igjen. Nå skal vi si. To, en, to, tre. Alle ser folkene. Det er ganske ekte, ganske kult, rødt, fint. Ok! Er du med hjemme? Ja, vi må jo finne det! Da må vi jo leite! Så leite dette hans passer jeg ikke på. Og bare vitt seg leite av et egenvild stemning. Kom igjen, vent! Wow! Back there! Ja. Det var det. Og så har vi et ganske kultekste. Nå trenger jeg stol. Og fire personer. Og fire personer. Har vi en stol? Ledig stol. Ja, en ledig stol. Vi har... Ja, den der, ja. Vi fikk en stol. Flott! Og så skal min kompanjon, Sinde Leite Claudiusen, sette seg her. Jeg heter Kristian Arsen, forresten, for de som ikke vet det. Dere nå skal vitne til. Er hverken magi eller en illusjon? Det derimot et trans-psykisk-fysisk triks. Det basert på 1000 års dyp tenkning og filosofi. Men for å utføre dette trans-fysisk-psykiske trikset, så trenger vi 4 frivillige fra publikum. Er det 4 frivillige i publikum? Dere skal ikke sages i to. Dere skal ikke gjøre sånt til frosk. Dere skal derimot gjøre det mesterslykke og løft, Sindre. Og der med deres pekefinger. Kom opp! Jeg utfordrer 4 fra salen. Kom igjen! Det var litt, litt engasjement. Ok, men da tar vi rett og slett og går til steget. Jeg peker. Julie, du skal opp. Julie skal opp. Håkon skal opp. Kom igjen! Tenk to til! Og der har vi en til Melissa igjen. Flott! Kom opp! Har vi en eller en til? En eller en til? Ja, men da peker jeg etterslett på... Kristian Hoas. Du kommer opp. Vi skal ikke være der. Vi kan stille på hvert sitt hjørne av stolen. Du står der. Du står der, Kristian. Håkon, ja, du kan jo stå der, med hans kne. Og Julie, du står der. Flott. Og så skal dere lage... En sånn med... Neida, guttene står foran. Og dere her fremme skal stekke fingeren under kneet her. Og dere bak skal stekke fingeren under armen. Sånn for resten er veldig ren og fin, ikke sant, Sindre? Ja, ja. Det er fint. Stapp de godt under deg. Ja, det er dyrt i det. Ok, er dere klar? Da skal dere rett og slett gjøre alt dere klarer for å løfte Sindre opp av stolen. Vær så god! Og de løfter! Og de løfter! Så, ja, vet du vi står på der, dere har ikke en sjans. Men stå, bli stående. Og da gjør vi det fantastiske trikset med du. Strekk ut din hånd. Sånn. Du, ja, Håkon. Hold hånden over, ikke over til hodet, hold den over der. Og så gjør du det samme, over hans hånd. Melissa, du gjør det samme. Og så fortsetter du. Julie, og så Håkon på nytt med sin andre hånd. Kristian med sin andre hånd. Melissa, og så Julie på toppen. Kult.
så tar dere motsatt rekkefølge av Juve, du vil ta den av. Den fint. Melissa. Kristian, ja, den fint. Fint. Og så gjør dere akkurat det samme. Akkurat samme prosedyre. Lag en pistol og stopp den godt under, og løft. Det ikke en illusjon. Det ikke magi. Det rett og slett veldig kult.